fire og et halvt år siden varslet 160 fagfolk regjeringen om menneskerettsbrudd og alt for lite samvær i barnevernssaker. I etterkant så er Norge dømt 5 ganger for slike forhold i menneskerettsdomstolen. TV 2 var med da varslerne, som mener de ikke ble hørt, møtte statsministeren. Psykolog Einar Salvesen og menneskerettsjurist Gro Hellestad Thune sto i front for varslingen i 2015. Vi har skrevet artikler om noen foredrag og informert de som har makt om dette, om disse problemstillingene. Og så skjer det ikke noe? Nei, altså myndighetene er redde for å ta tak i problemet, og det er et enormt forsvar for det norske barnevern, som er en forsvarsmur som det praktisk talt nesten er umulig å komme igjennom. Og resultatet blir jo da at vi dømmes i Strasbourg. Nei, hyggelig. Så møter de Erna for å varsle på ny og be om dialog. Etter at de varslet for over 4 år siden, er Norge dømt 5 ganger for brudd på menneskerettene, for tvangsadopsjoner og for å gi alt for lite samvær, forhold det ble varslet om. Bare sett deg ned. Vår fotograf får filmet at møtet starter. Men vi får beskjed om at Erna ikke har tid til intervju, så vi får ikke stilt spørsmål ved om varslene ble tatt på alvor. Så er møtet over. Fikk du noen forklaring på hvorfor varslene deres ikke er fulgt opp? Nei, jeg opplevde heller at det var en statsminister som var tvilende til det vi sa. Og det er en skam at vi ikke har et system, et kontroll og tilsyn og domstolsapparat som løser de sakene, slik at folk slipper å gå helt til Strasbourg for å få rettferdighet. TV 2 har igjen forsøkt å få et intervju med Solberg om dette uten å lykkes. Statssekretæren hennes svarer følgende. Regjeringen er opptatt av kvaliteten i barnevernet. Derfor jobber vi blant annet med kompetanseheving og en ny barnevernslov. Målet er å øke kvaliteten i barnevernstjenesten og styrke rettighetene til de barna som trenger det mest.